President, mitt spørsmål går til miljøvernministeren. Statsråden kjent med Høyres engasjement for det biologiske mangfoldet i Norge og i verden i for seg. Senest reflektert i debatten vi hadde i denne sal om Aichi-målene fra Nagoya for et par uker siden. Det viktig å ivareta arter som hører til i Norge, og arter som innvandrer til Norge som truet i sitt naturlige habitat. Ingen av delene imidlertid tilfellet med svarthalespoven, som innvandret fra sitt naturlige habitat i Nederland, Tyskland, Frankrike og Danmark i 1969, og siden den gang har det vært en stabil bestand på omtrent 20 hekkende par på Jæren. I Europa så det mellom 99 000 og 140 000 hekkende par, og på verdensbasis det anslått å være 800 000 individer. Det med andre ord på ingen måte en art som truet i sitt naturlige habitat. Likevel ble den oppført som prioritert art i Norge i 2010, med store konsekvenser for landbruket på Jæren. Så det jo kjent at statsrådens parti opptatt av papirløse innvandrere og deres kår i Norge, og åpenbart også de som kommer med fjær eller finne. Men mitt spørsmål imidlertid hvordan statsråden kan begrunne at svarthalespoven kvalifiserer som prioritert art etter naturmangfoldlovens paragraf 23, og også hvilke konsekvenser det har for tilliten til miljømyndighetene, og de kontroversielle beslutningene som vi vet må fattes for å ivareta det biologiske mangfoldet i Norge, når naturmangfoldloven forvaltes på en så vilkårlig måte som det kan synes å gjøre i dette tilfellet. Statsråd Erik Solheim. Jeg skal vel kanskje innrømme at jeg hadde ventet et annet spørsmål fra representanten Astrup, gitt de siste dagers mediebegivenheter, men det en glede å svare også på svarthalespove. Beklager. Astrup peker på et sentralt dilemma, og det spørsmålet hva gjør vi med arter som ikke truet på verdensbasis, men som truet i sin lokale bestand i Norge. Det gjelder jo ikke bare den, det et argument som for eksempel også har vært anført når det gjelder ulv. Ingen har hevdet at ulv som art truet i verden, men ulv som bestand kan være truet i Norge. Den politikken vi har ligget på til nå at selv om en art ikke truet på verdensbasis, så vil det at den truet i Norge være et vesentlig kriterium, fordi det over tid endrer norsk natur hvis mange arter som har viktige bestander her, forsvinner. Det også ofte slik at, så vidt jeg kan se av papirene, jeg skal innrømme at jeg ingen ekspert på svarthalespove, så eksisterer det også undergrupper av svarthalespove, undergruppe som finnes i den sørlige delen av Norge, en annen undergruppe åpenbart noe forskjellige geneter som eksisterer i den nordlige delen av Norge, slik at naturen som vanlig ganske komplisert, og det ikke sånn at det enten svarthalespove i verden og dermed, eller i Norge, men de norske har en særlig variant av svarthalespoven. Der det har vært konflikter knyttet til dette i Rogaland. De konfliktene vi veldig opptatt av å løse. 26. januar ble det lagt fram en ordning i et møte mellom fylkesmannen og grunneierne med økonomiske virkemidler knyttet til utsatt slått. Ordningen skal innebære at ingen bønder lider noe vesentlig økonomisk tap som følge av forskriften. I møtet ble det også klarlagt at de aktuelle jordbruksarealene i praksis vil kunne drives som normalt fram til mot slutten av mai. Vi har også mottatt et brev fra grunneier i Klepp om forskriften, og de skal få et svar på denne, og eventuelt skal vi selvsagt gå inn i en dialog med grunneierne for å løse dette på minnelig vis. Det et typisk eksempel på den typen saker og konflikter vi har rundt naturmangfoldloven. Astrup til oppfølging. President, statsrådens sammenheng med ulv halter, fordi ulv en art som har lange og historiske tradisjoner i Norge, men svarthalespoven, den relativt nylig innvandret, altså i 1969, og hatt en stabil utvikling på Jæren. Og det har den hatt, til tross for at den ikke har vært på den prioriterte listen. Så det gledelig at regjeringen skal kompensere grunneierne økonomisk. Men mitt hovedspørsmål hvordan statsråden ser at hvilke konsekvenser dette har for tilliten til miljøvernmyndighetenes håndtering av og forvaltning av naturmangfoldloven, og spesielt da med henblikk på de kontroversielle beslutningene som vi etter hvert må fatte, når man da forvalter det på en så vilkårlig måte at en bestand som åpenbart ikke
hører inn under paragraf 23 i naturmangfoldloven, likevel havner der? Statsråd Solheim. Svarthalespove er klassifisert som en sterkt truet art på den norske rødlista for arter, fordi den har meget liten bestand i Norge. Det var bakgrunnen for at Kongen i statsråd fastsatte en forskrift 20. mai, der denne ble utpekt som prioritert art. Jeg skal ikke opphøve meg til den endelige ekspert og dommer på svarthalespovens historie i Norge. Da må jeg gå grundigere inn i materien, det må jeg innrømme. Men dette er altså bakgrunnen for dette. Det framgår også at underarten svarthalespove limosa har sitt tyngdepunkt på Jæren, mens underarten islandica opptrer i Nord-Norge. Og hovedproblemet på Jæren er svært lav ungeproduksjon fra fuglene som hekker på kultureng som slås. Men selve grunnsaken her, nemlig å gå en dialog med bøndene om utsatt slått, det er ikke noe vi har bare for svarthalespove. For en god del andre fuglearter også, så er det trekkfugler som kommer fra Afrika og reiser til Nord-Norge, trenger et sted å mellomlande i Sør-Norge. Og det å ha en dialog med bønder med kompensasjon for at de stiller sine jorder til rådighet, er et generelt tema som vi også har med en rekke andre arter.